Velkommen, Magnus Brøyn, daglig leder i Coxit. Vi skal ikke snakke om elbiler, men annen teknologi som også påvirker børsene mye. Det var en stort oppkjøp siste uke. Facebook kjøpte WhatsApp til en stor sum. WhatsApp, Katrine. Ja. Hva skjer, Magnus? Ja, ikke sant? Hva skjer? For det første, det som skjer er jo at alle vil ha teknologi om dagen. Det er jo helt opplagt. Så teknologisektoren som sådan er jo i et kraftig støt. Og på mange måter så kan man vel også kanskje takke Mark Zuckerberg litt for det. For han er jo ute med sjekkheftet og har jo da nå skrevet en ganske stor sum på sjekken denne gangen, nemlig opp til inntil 19 milliarder dollar eller 115 milliarder norske kroner. Eller for de av oss som er opptatt av litt norsk hjørnesteinsvirksomhet, det tilsvarer jo cirka 2 norsk Hydro, som har eksistert i 110 år. Og dette er for et lite selskap, altså WhatsApp, med 55 ansatte, så vidt jeg vet, og en inntjening som ingen offentlig vet egentlig hvor stor er. Da kan man lure på, er det en teknoboble på gang? Det kan vi jo lure på, særlig de av oss som husker 90-tallet og den glade dot-com-tiden. Da var det jo generelt ganske lett å være glad. Jeg vil si at det er mye som tyder på at det er også lett å være glad i disse dager, særlig hvis du eier teknologiaksjer eller er en gründer og har drevet et startup. Ja, det er en høy pris. Samtidig så tror jeg vi må være klar over det, at Mark Zuckerberg betaler ikke nå spesielt mye mer per bruker enn det han betalte da han kjøpte Instagram for knappe 2 år siden, rett før Facebook gikk på børs. Og han betaler mindre per bruker enn det for eksempel en Twitter-bruker eller en Snapchat-bruker prises til. Så er det klart at dette er en prising og et case som viser at han og mange andre har tro på fremtiden. Hvorfor kjøpte han WhatsApp? Han kjøpte WhatsApp av flere grunner. Først og fremst for å få nye brukere i nye markeder. Da han kjøpte WhatsApp, så hadde de cirka, bare for en ukes tid siden, så hadde de cirka 450 millioner brukere. Tidligere denne uken så ble det kjent at de hadde 465 millioner brukere. For under et år siden hadde de 200 millioner brukere. Så trenden har en helt tydelig retning, og det er rett oppover. Antallet brukere formerer seg raskt i WhatsApp-universet. Så det han er ute etter er også selvfølgelig ny funksjonalitet, og å gi brukerne av da Facebook og Instagram, dette er jo Mark Zuckerbergs univers, og gi brukerne en direktemeldingstjeneste som nå også kommer til å inkludere tale, litt som vi kjenner fra Viber og litt Skype, fordi her hjemme på Berget som kanskje har brukt de tjenestene mer da. Er det også for å stoppe at man mister brukere av Facebook? For det har vært mye snakk om at særlig unge folk forlater Facebook, eller er det en myte? Er du på Facebook? Ja, tross alt. Det er jeg i hvert fall. Ja. Er du på Snapchat? Nei. Nei, ikke sant? Og de unge er typisk på Snapchat, og de er ikke så mange unge på WhatsApp. Brukerne på WhatsApp er i stor grad brukere i Asia, det er brukere i Østeuropa, og det er en type brukermasse som man veldig gjerne vil ha, men det er ikke primært bare unge. Hvis det var det som var utgangspunktet, så ville det være mye mer naturlig at Mark Zuckerberg hadde kjøpt Snapchat, som han jo forsøkte å gjøre, og hvor jo gründeren av Snapchat ikke var villig til å ta 3 milliarder dollar, men nå betaler han altså inntil 19 milliarder for WhatsApp. Tusen takk for at du kom til studio, Magnus Brøyn i Coxit.